Da skal vi starte på kvaliken, og vi møter da Gryner til vår første match. Det vel ikke noe å si på at vi rimelig greie favoritter til denne kvaliken til Bergenplassen, men alt skal selvfølgelig spilles. Det blir spennende å se på Gryner. Jeg har sett dem faktisk en gang tidligere denne sesongen. Det var vel ikke all verden. Denne Kærle var I droppen for Gryner. Da Nygaard for stjernen. Vi har kontroll på pøkken. Ruiz som drar seg gjennom, så det avventende to minutter. Åsberg ut I to minutter. Vi spiller fem mot fire. Johan Olsson løper pøkken til Hjalmarsson til Magnus Selvåg. Magnus, altså det vel et selvmål, tror jeg. Magnus Selvåg slår den inn foran målet. Treffer vel en gryne spiller, tror jeg ikke Ylven på den. Men vi leder 1-0. Skårer I spill 5 mot 4. Med vårt fjerde skudd på mål. Signert Magnus Selvåg, tror jeg. Pøkken til Lindmark. Lindmark slipper den. Pøkken tilbake til Ørjan Lindmark fra Hjalmarsson. Gryne får jobba pøkken ut og ned I vår zone. Der Erik Hjalmarsson. Da jager Stian Goding. Kommer Koldre å ta pøkken. Koldre kald fisk. Pøkken til Murphy. 30 sekunder igjen av utrustningen til Axel Grussell. Hjalmarsson har pøkken. Slipper den fint vers over til Martin Ylven. Ylven innskyter. Og så det nye avtale 2 minutter. Så går den innsiden av stangen. Men han går ikke inn. Fin mulighet for Martin Ylven. 10-26 ut I første periode. Vi leder 1-0. Da på bakre, så får ikke Oravek inn den pøkken. Pøkken til Eskesen til Thomas Oravek. Til Eskesen til Oravek. Oravek slipper til Junti til Eskesen. Bra spillet, så får Mats Johansen redda den. Slapper pøkken, men han gikk ikke inn. Oravek til Eskesen til Junti. Og Mats Johansen med og blokkerer pøkken. Pøkken til Johan Olsson. Veldig mye på play fra stjerne nå. Så jeg klarte å putte dere matchen nå på det. Pøkken til Selvåg til Lindmark. Veldig bra å komme I Gryner, unnskyld. Nere og dekker det med Anders Åseberg. Pøkken til Ørjan Lindmark. Lindmark slipper til Selvåg. Også til Hjalmarsson. Hjalmarsson til Selvåg til Lindmark. Lindmark slipper pøkken ned. Også det vel skåring. Nei, Mats Johansen på den faktisk. Så vi har 2 minutter, og Hjalmarsson som fikk muligheten der for etterpassning fra Johan Olsson. Smeller på litt, Selvåg slipper pøkken til Johan Olsson. Det bra passning av Olsson, så får ikke Erik Hjalmarsson kontroll på den pøkken. Vestereng legger pøkken ned. Knudsen får ikke kontroll på pøkken. Gryner fulltallig. Thomsson får ikke med seg den pøkken. Pøkken går til Patrick Ruiz. Roer slipper det Mats Knudsen. Knudsen skyter via en Grynekølle ned til Sundt. Sundt til Roer. Roer skår inn, skyter og stjernen leder 2-0. Patrick Roer setter 2-0 etter 15 minutter og 26 sekunder ut I første periode. Her 20 sekunder igjen av første periode. Det har vært sånn all verden hockey ut på her, synes jeg. Vi har vel mer inne. Vi vil ikke gå for full maskin, men Hjalmarsson får muligheten, og pøkken går over vant. Det 8 sekunder igjen. Gryner har hatt fryktelig med utvisninger. Jeg tror at vi har klart å utnytte det maks, I hvert fall. Og så det styring som går utenfor, og så første periode over. Patrick Ruiz med den siste styringen. Vi vinner 2-0 I den første perioden og vinner skuddet med 15-6 over Gryner. Pøkken opp til Martin Ylven fra Johan Olsson. Vi får jobba pøkken ned. Mats Johansen slipper pøkken. Grisbakken. Pøkken finner videre. Gryner spiller seg bra ut nå. Kommer, bra spiller. Avslutningen tar Murphy. Pøkken inn foran igjen. Lindmark får klopp pøkken ut.
la han pøke opp. Det glimrende pøk opp til Martin Nyrbø, så setter den 3-0 til Stjernen. Glimrende passning av Magnus Selvåg. Stjernen leder 3-0. 1.42 tida i andre periode. For hektig, Hosberg. Vi har også spillet 5-4, spiller skur, som Mats Johansen med på. Gunti legger pøkken ned. Til Sundt. Sundt slipper den fint. Ja, bra passning der, Eskesen. Pøkken til Gunti. Slipper den tilbake. Nytt skud, så Mats Johansen redder, så er det rettur der. Pøkken går til side for mål. Pøkken ut igjen til Gunti. Junte skyter, og så det styring. Jeg tror det Mikael Eskesen som styrer den ned. Junte som skyter. Har hatt litt forhold, men det i hvert fall 4-0. Vi skårer i spill 5-4, 6-40 tida i den andre perioden. Se hvem som får det målet. Ja, hadde jeg jagger rett. Det var Eskesen. Johan Olsson forsøkte tvers over til Hjalmarsson. Så kunne Tommy ha Thomsson. Det var nesten som fikk tredje den igjennom. Thomsson vil ha pøkken igjen. Pøkken går til Thomsson. Thomsson skyter. Syr mulighet for Gryner. Og Murphy er med. Nytt skudd som går til Sinsenhold. Blir styrt. Tommy ha Thomsson tar pøkken. Får slått den ut foran. Så går den like til side for målet. Vi får ikke den ut. Vi stopper bra opp der. Går Thomas Oravik av isen og ned i garderoben. Avslutningen som går i utsiden av stanga. Eller buret. Litt skudd. Mats Johansen redder. Pucken rett opp i lufta. Vestreng klarte å holde den inne. Vestreng skyter. Mats Johansen redder igjen. Vinner igjen pøkken. Pøkken til Dan Nygaard, og så er det skåring. Patrick Ruiz vinner Dan Nygaard, og vi leder 5-0-8-48 ut i andre periode. Bryne vil ha to minutter der nede, det får de ikke. Åsberg som hadde pøkken, Åsberg får en pølse på seg der. Ruiz har pøkken, slipper den videre. Til Mats Knudsen. Knudsen legger den ned forbi og ut i rundbante. Pøkken går ut foran igjen. Og så er det skudd som Mats Johansen redder. Så er det rettur. Og så er det skåring av Anders Helgesen. 6-0 til Stjernen. Etter 10-55. Og Gryne virker sletende faktisk. Vi leder 6-0. Denne matchen. Så går det ned nå. David Nath setter 7-0. 11.47 ut i andre periode. Gryner er nok veldig sliten nå, ikke sant? Stjernen leder 7-0. 11.47 er tiden. Hjalmarsson som kan ha med seg Ruiz, og så får ikke Ruiz trøkken den pøkken. Pøkken til Hjalmarsson, og så blir skudd fra Vestring, så redder Mats Johansen. Så ble det litt misforståelse der, tror jeg. Her er det Vestring som har pøkken. Slipper de Hjalmarsson. Kan vi slippe den tvers over? Og så er det god redning av Mats Johansen. Og det forsøket fra Dan Nygaard som kunne ha blitt to målskårer. 15-21. Nygaard forsøker å slippe. Når han får slipp til Vestring, så går inn. Og setter 8-0 til Stjernen, 16-0-3 ut i andre periode. Så setter Kristoffer Vestreng 8-0. Her er 20 sekunder igjen av
andre periode. En periode vi har fått mye bedre uttelling I enn I den første. Her virker veldig slettende faktisk Gryner. Hadde vi suttet I alle sjansene våre, så hadde det stått mye på tavla, men vi vil lede 8-0 etter to perioder. Skudda totalt så langt. Det 44 for Stjerne og 14 for Gryner. Elmarsson inn I droppen, taper den. Gryner får jobba pøkken ut I midtsonen. Pøkken er I Elmarsson. Løper den tvers over til Lindmark. Lindmark får jobba den til Chris Grøttvedt. Grøttvedt flytter den videre. Gryner har fire mann på isen igjen. Pøkken til Gerhard Nilsen. Slipper den til Martin Ylven. Til Erik Elmarsson. Elmarsson inn. Spiller tvers over. Og så går det målet. Det Rian Lindmark. Vi setter 9-0 til Stjernen I spill 5-4. 14-0-1 ut I tredje periode. Mer morsomt har det vel nesten ikke skjedd heller I denne perioden. Vi leder 9-0. Blir hengt opp. Nå kommer å ta pøkken. Pøkken til Jon Petter Andersen. Andersen legger til David Nath. Han slipper til Junti. Junti legger pøkken ned til Sund. Sund til Nath. Nath skyter, og så det 10-0. David Nath gir oss 10-0-15-22 ut I tredje periode. På den. Pøkken til Jon Petter Andersen. Det Nath, Nath til Junti. Til Karl Johan Sundt. Huskesen inn framover igjen. Pøkken til Junti, skyter han pøkken går utafor. Petter Andersen slipper til Junti. Junti skyter, og så det scoring. Med David Nath. Mats Johansen slipper retur. David Nath der. 11-0 til Stjernen. 18-22 tida I tredje periode. Det 14 sekunder igjen. Truls Lindahl ut I to minutter. Bra tatt ned på tennis av Vestring. Rois av pøkken. Det 5 sekunder igjen av matchen. Vi har vel ikke gått for fullt I dag heller. Og vi vinner med komfortable 11-0 over Gryner. Og har selvfølgelig fått en god start på denne kvaliken. Skuddet totalt blir 57 for Stjernen og 19 for Gryner. Og Murphy holder nullen. Det alltid moro.